Altså, ingen ball som overlever hippo, nei. Nei, det er helt sikkert. Så de gutta på ballbanen der borte, de lever et farlig liv. Ja. Men det er en gammel ball som jeg hadde. Utrolig nok så har hun ikke greid å bite hull tvers igjennom. Det har hun klart med den der. Den er vel ikke så gøy lenger den da. Er den det? Ja, nå kan du få to stykker å herje med. Ja. Ta dem du. Åh. Ja, så stigge. Åh, så stigge baller. Ja. Ja, den er stygg. Ja. Skal vi være ute og plante litt blomster etterpå? Ja. Så kan du være her og drepe baller. Mens jeg planter blomster. Høres det ut som en grei ordning? Ja, vi sier det.